Så fint at jeg fant denne haugen. Han var nok ikke lett å finne i alt dette krattet. Nei, men han var oppgravd, akkurat som i gravrøysa. Ja, jeg ser det at jeg har gravd opp og tvers over hele haugen her. Og som vi har snakket om på skolen, så har vi jo ikke lov til å grave opp en sånn spennende gravhaug som denne. Det er det bare arkeologer som har lov til å gjøre. Når det er graven opp her, så kan det nok være noe som er gjort ulovlig tidligere dette århundre, men det kan jo også være mens gravhaugen var ny. Det kom en lov i 1905 som forbød oss private mennesker å grave opp haugen. Denne haugen her, den er da laget av jord, i motsetning til gravrøysa som var bygd opp på bare stein. Den er 15 meter lang og har nok vært 3 meter høy. Og inni denne haugen her kan det skjule seg mye gravgods. De har gravlagt selvfølgelig en som er død her, eller kanskje flere, det vet vi ikke. Og de har kanskje brent den døde, og så lagt aska inn i leirkrukker, kanskje, eller i tre tiner. I svært mange av disse haugene så er det 2 forskjellige typer med leirkrukker å finne. Her kan være smykker, her kan være våpen, sverd og økser og slike ting. Det kan være mange andre ting. Hvis vi gikk over her med en metalldetektor, så ville vi nok kanskje merke at det ga utslag der som det var metaller nedi. Perler og sånne ting, det vil jo ikke slå ut der.